så gjennom byen fredag kveld. På jakt etter noen som trenger skyss hjem. Vi skulle kjøre pirat, jeg og Svein. Ute hølja regner ned. 50 til lade under til klett. Ja, de stemmer med. Det er rett opp i gata her. 70 til Heimdal. Hvis dere ikke er for mann. Tok vi pause, en burger på Martins kro. Den siste turen tok vi klokka 6.